Mellomlaks, Stix? På fluduppen? Hæ? Ja, det er bra. Artig. Det er gøy alt. Ja, det bruker å gjøre flere. Nå begynner det å bli sigen. Den var sår, ja. Yes! Hva så? Gratulerer, Stix. Det er garnskada. Ja. Så på det såret. Det er flere. Det er mye garn. Skal bare se om den hadde lus, da. Det var ikke sånn at du oppdrett noe. Nei, det var ikke. Vi må se ikke hvor flekkene er. Nei, det er kobbe som går borti. Den har fått seg noen skrammer. Kobbe som har... Det er mye kobbe, ikke? Den er over fire inn her. Det blir kamp, Nye. Ja, pass på så ikke den hopper. Ja, jeg skal ta klokken. Det er lengst inn. Den var en skikkelig bjørsko. Ja, den var bra. Den var bra fight på han. Han lakser med 9 år. Dammen, ser du det, jo. Skal det gå igjen? Hold den opp litt da, så får jeg bare så... Ja, den også burde så kjøpt hatt tak igjen. Ta hold den opp da litt, så får jeg se. Hobbe så er det. Der ja. 4,1 komma etter den, ja. Som jeg sa, hoppa. Se hva som satt da. Sitt da, vet du. Sitt da, vet du. Det er bra skade den her, altså. Der ja.